It's almost 100 years since some Norwegians struck it rich, whaling around the remote Deception Island. Today, there are a few relics left to remind us of the riches of the past times or of the hard-working Norwegian whalers who toiled hard to make a living. Nowadays, it is cruise tourists who invade this spectacular volcanic island in the Antarctic. Surrounded by icebergs and with freezing temperatures and stormy weather in the South Shetlands, west of the Antarctic terra firma lies Deception Island. The island itself is no deception, however, it does provide an ice-free harbour year-round, far into the Antarctic. The heat from the volcano transforms the water-filled crater into an ideal, secluded natural harbour. 100 years ago, these unique conditions made Deception Island the main foundation for the whaling industry in the Antarctic. The land station in Whalers Bay was established, surrounded by penguins, steaming beaches and ash-covered glaciers. In 1915, while World War I was ravaging Europe, this isolated island was actually the working place for more than 200 whalers. Today, there are a few relics from that flourishing industry, but their activities have been well documented in the archives of the companies running the land station. So, what was it like to work at one of the world's most distant outposts in this golden era? After reading a well-worn diary written by 20-year-old rookie sailor Hans Martin Schoenigsen, we have a few glimpses of life on Deception Island. He wasn't driven just by a desire to make money, but also by the dream of immense oceans. Det var året 1915. Jeg var den gang 20 år, og krigen raste i Europa. Det var en spennende tid. Min far hadde kjøpt gård ca. 17 kilometer fra Tønsberg, men jeg hadde liten lyst på jordbruk. Jeg ønsket bare å komme meg ut på Blåmyra med et seilskip eller en steambåt. Jeg var inne på hyrekontoret flere ganger og spurte etter hyre, men det var ikke så greit å få en jobb. Nede på Kalnes lå det tre svære valkokerier. Det var Varn, Hectoria og Benguela. Det var et syn å se de store skip. Hans Martin gradually got to know one of these ships well. His determined efforts finally gained him a job on board the Benguela. In order to sign on the ship, he had to travel by boat from Tønsberg to Newcastle, and then on to Cardiff by train. That was the starting point for his voyage to the Antarctic, and his final goal, Deception Island. The further from Norway he got, the more exotic the scenery. In the course of his long journey, the ship sailed past tropical beaches on Cape Verde, anchored in Uruguay's capital, Montevideo, and past teeming wildlife on the Falkland Islands. The young Norwegian sailor who didn't want to farm in Vestfold was naturally fascinated by the ocean and the sights. However, as Benguela approached Deception Island, Hans Martin experienced Mother Nature's forces at close hand. Vi hadde gått I 3 døgn da vi passerte Kap Horn. Som et skummelt sted med storm og ruskevær. Da vi kom nedover et stykke, passerte vi mange store isfjell. Det var et tegn på at land snart var I sikte. En av kara som hadde vært der nede før, fortalte oss hvordan det så ut der nede. Det var et smalt sund vi skulle gå inn. Og da vi nærmet oss innløpet, kom en av valbåtene opp langs siden, og skytteren ropte at det var tykk is inne I bukta. Så det nøtta ikke for noen kokeri å komme inn til stasjon. Hectoria lå også der utenfor. Så måtte valbåtene til å brekke opp råk, og de skjøyte med dynamitt og herja noe forferdelig. Og til slutt var det såpass åpent at vi kom inn det smale sundet og inn på havna. Det var nok så stor havn, og stasjon kunne vi så vidt skimte inne I bukta.
Vi så skorstein på fyrhuset stakk opp av snøen, og begge kjøttlofta og guanofabrikken. Brakkene så vi bare takene av, så snø var det nok av. Det ble snømåking de første dagene til planen var klar. Så skulle fangsten begynne. Jeg fikk jobben som tørkegutt, og det var en grei jobb. Whaling in the Antarctic expanded in the early 1900s. In retrospect, the business has become a symbol of an industry where the demand for profit far exceeded the need to protect the environment and natural resources. At the beginning of the 1912 season, the British authorities estimated that there were about 3,000 rotting whale carcasses around the harbour at Deception Island. Great Britain, which had sovereignty over the island, wished to reduce this excessive wasting of whale resources, and in 1912, whaling company Hector received a concession to establish a land station in Whalers Bay. The floating factory ship Hectoria with accompanying whaling ships cooperated with the land station. Whale blubber from the corpses was boiled on board the factory ship, while the land station took care of boiling the meat and the bones. In addition to producing guano, Hans Martin, who cut up whale carcasses and hoisted sacks of guano, had long and arduous days. As the end of the season approached, the food got gradually worse, and Hans Martin and his colleagues were not satisfied. Tida gikk fort, og det nærma seg enden på sesongen, for det kunne vi merke. Kosten begynte å bli skrall, og de hadde raket av for smør, så det ble fett i stedet for. Vi som bodde på brakke 1 syntes det ble for dårlige greier, så vi ble enige om å ikke tørne på arbeid. Dagen kom, og det blåste i fløyta fra Hectoria klokka 6. Men vi lå pall, og ingen tørna ut. Bestyreren ble harm. Han sier at vi må være glad som får noe på brød. Hjemme må de meta bart brød, men det er det samme. Hvis ikke dere vil arbeide, gutter, så skal jeg vite råd. Bare ligg rolig, dere. Dermed forsvant han. Vi marsjerte bort på plan hele gjengen, og der leste gubben teksta for oss. Vi skulle ikke få en cent i avmønstring fordi vi streika. Her ligger stasjon full av oljefat som skal lastes om bord. Da trenger jeg dere. Wage disputes were not unusual. Collective agreements were not negotiated until 1920. Until then, the whalers were hired on individual contracts with a wage decided by the catch and a certain percentage. Many people made good money from whaling, some even amassed huge fortunes. The work was physically demanding, something Hans Martin's back would soon find out. Dagen etter begynte vi å trulle fat som skulle ombord i Benguela. Alt skulle ombord til avreisa. Og fatene ble trulla ut på en lang brygge, og ute i enden lå det en stor ferge. Da vi var ferdig med fatene, var det mye annet som skulle ombord. Det var alle guanosekkene som lå på lagerrommet. De ble lagt opp på en tralle, og så var det skinnegang ut til Hectoria. Der var det mange mann til å bære sekkene ombord, og det var en fæl sjau for ryggen. Men vi ble ferdig med jobben, og så kom dagen vi fikk ordre om å pakke skipssekken og flytte ombord i Benguela. Hans Martin's first whaling trip was the start of a long career at sea. His whaling life continued both at the land station and on board the factory ship. Whaling in Whalers Bay lasted barely 20 years, from 1912 to 1931, when the financial depression halted further operations. From 1944 to 1967, the buildings on Deception Island were used as a research station. Today, there are no whale carcasses floating around in the waters around Deception, but cruise ships with wealthy passengers, huge flocks of penguins, and the chance to take a warm dip in the Antarctic attract about 40,000 tourists annually to the spectacular volcanic island. Little is left to remind them of the long working days and heavy lifts of times gone by. The land station at Whalers Bay is still there as a derelict cultural monument, helping to remind us remember of the value of a blue whale.